Hei alle sammen. I denne videoen skal jeg snakke om noe som er litt alvorlig. Noe som jeg har sett mye av før, og noe som jeg ser av og til. Og det handler om plagiat. Før jeg begynner å snakke om det, så vil jeg bare si at plagiat er ikke ok. Det er ikke greit. Det er ikke noe bra i det hele tatt. Det andre jeg vil si er at det er ikke sånn at alle driver med plagiat. Ikke sant? Hvis du noen gang har gjort det, så vet du det selv. Sånn at jeg snakker ikke til alle, jeg skal ikke være sånn streng og si at du må ikke gjøre det hvis du ikke gjør det. Okay? Så du må, men jeg tenker at det er viktig med en sånn video, fordi jeg opplever at det er folk som driver med dette her. Hva er det? Hva er plagiat? Plagiat, dere, handler om å bruke tekst du ikke har skrevet selv, og late som det er din egen tekst. Det betyr at hvis du skriver en oppgave og sender til læreren din, ikke sant? Så kanskje du kopierer litt fra nettet, kopierer litt fra en bok, eller tar noen setninger, eller kanskje noen hele avsnitt som du ikke har skrevet, putter inn i teksten, og tenker at ja, læreren kommer ikke til å se det. Det er feil. Vi ser det med en gang. Fordi særlig når man lærer et språk, så er det jo sånn at man har jo problemer med noen preposisjoner og verb og litt sånn. Og hvis det plutselig kommer en helt perfekt setning, eller et helt perfekt avsnitt inn i teksten, så blir vi veldig mistenksomme. Det er sånn at vi vil ikke at du skal kopiere deler av en tekst eller setninger inn i din tekst. Ikke gjør det, fordi læreren gjennomskuer det med en gang. Og gjennomskue betyr å se gjennom. Vi ser det med en gang. Og det vi også kan gjøre er å bare ta den setningen, kopiere setningen, putte inn i Google, og så kommer vi direkte til den websiden der den setningen er hentet fra. Så plagiat er bare tull. Jeg sier ikke at alle dere gjør det, men jeg vet at noen gjør det. Men min mening og det jeg bare er litt opptatt av er at man må forstå at man ikke skal gjøre det. Og i Norge blir det sett på som veldig alvorlig. Det kan føre til karantene fra eksamen. Det betyr at du ikke får lov å ta eksamen neste gang. Det kan føre til strykkarakter. Det betyr at din karakter blir null, eller at du ikke får karakter. Det kan også komme andre reaksjoner, ikke sant? Så vi ser på det som veldig alvorlig, dette med plagiat. Og det gjelder om man går på et norskkurs, om man går på universitetet, om man studerer noe som helst. Hvis man ikke viser til kilder, og så si, her er det liksom kommet med et avsnitt, og så jeg fant det i denne boka på side da og da, og det var den forfatteren og denne boka. Hvis man bare kopierer teksten, uten å si at man har lånt den fra andre, da er det plagiat. Og det er ikke bra, og det er helt idiotisk. Så. Skriv din egen tekst, og nå gjør jeg sånn, skriv din egen tekst. Selv om du ikke er på perfekt nivå i norsk. Du lærer et språk, og da kan du ikke tenke at du skal skrive perfekt. Du er jo i en prosess med å lære. Vi lærere vil se feilene som dere gjør. Vi vil se hvilke ting som dere trenger å øve mer på, sånn at dere blir flinkere. Hvis man kopierer en tekst, eller ikke skriver teksten selv, da kan man heller ikke bli bedre, og lærer heller ikke det man trenger å lære. Vi ønsker å hjelpe dere til å bli bedre, men hvordan kan vi hjelpe dere hvis dere kopierer andres tekst, ikke sant? Så skriv teksten selv. Jeg vet jo at i noen land så er det sånn at man skal prøve å være veldig sånn, vise læreren at man er best, og komme med fantastiske tekster og sånne ting. Her i Norge er det litt kanskje annerledes. Vi er opptatt av å se hva kan du, hvor er du, og hva trenger du for å bli enda bedre? Og da må vi se den tekst som du har skrevet helt selv, uten å kopiere eller drive med noe sånt. Så igjen, jeg sier at dette gjelder ikke alle. Dette gjelder jo egentlig få, men dere vet det selv. Jeg trenger ikke snakke mer om det. Plagiat, ikke ok. Skriv egne tekster. Tør å ta feil. Det er sånn vi kan hjelpe deg til å bli enda bedre.